nok. Jeg har vært på trening og skal spise meg litt nachos. Det er lørdag. Jeg har hatt en lang morgen hvor jeg bare har hørt på sånn nostalgisk throwback-musikk og vært i supergodt humør, sov til 11:30 og bare nå bare skal jeg ha meg litt nachos, kose meg i sola, og så skal jeg ordne meg før jeg skal ut og spise med jenten. Så det blir veldig koselig. Ikke så nydelig, Hoa! Nydelig, frøken. Men det lukker ikke pretty lady. Jeg vil se på Skal vi danse? Skal vi se på Skal vi danse? Jeg skulle på trening og endte opp her og lurte meg. Ups. Ikke spesielt vanskelig å be når folk spør hva vi vil være med ut og sole i stedet for å trene. Men det var veldig koselig å catche opp med Frida. Så nå skal jeg hoppe i dusjen, fordi vi skal ut og spise. Igjen. Men jeg kjøpte en sånn her, for jeg ble påvirket på Instagram til å kjøpe en sånn. Og så får jeg den i posten. Så er den jo gigantisk. Jeg tror det var en liten hårbørst. Ja, vi får prøve. Jeg prøver den her. I can offer raspberry licorice, caramel pecan, vanilla. Caramel pecan it is, my darling. Good morning. Jeg er tilbake på Gamlebyen og skal løfte litt. I morgen tidlig skal jeg ta vaksinen, så jeg er litt spent på hvordan denne treningsuken blir. Det er så sykt mange som blir dårlig, så jeg bare forventer å bli dårlig, men vi får se. Tenk å gjøre
litt knebøy først, og så squat clean, eller power clean, og noen jerk ting. Før jeg skal på jobb. It's gonna be a good day. Bare for å ha et litt sånn program å gjøre når jeg gjør markløft og knebøy, så jeg startet på Small Low Squat Program, som jeg gjorde for mange år siden. Og det er ganske greit, for da har du liksom, da legger du inn hva du har som en RM, og så følger du det programmet som blir satt opp da. Her er liksom mitt program i dag. Så jeg starter med det. Kom! Hei! Snippelig! Som bare ler når du ser på kassen. Ja. Vi har en ekstra god connection, jeg og du. Ja. Ja. Og jeg kan ikke fatte. Fordi jeg gjør akkurat det samme som deg, men hun ler ikke av meg. Jeg tror jeg ser artig ut. Du sa, vær så leie. Nei, vær så unge. Hva var det du sa? Jeg sa, vær så baby, vær så baby, vær så. Bæsj, baby. Det er ikke litt gøy engang. Og så kan vi filme når du tar det. Skal vi se nå? Skal vi se. Så blir det ikke funke. Bæsj, baby, bæsj, baby. Jo. Bæsj, baby, bæsj, baby. Bæsj, baby, bæsj, baby. Nå liker meg. Hun liker deg. Ingen min. Ja, det er noen sånn gudmor til neser der. Skal spise nesa di. Kanskje vi skal ha en tasting? Både 12 minutter. Jeg er sulten, så... Og så er det sweet red paprika. Velkommen til Katarinas nøtteskole. Jo, men det er jo det. Jeg kommer til å bli nøtt. Ok, vi må ha en tasting. Tasting. Jeg føler det er sånne her nøtter som du spiser på kino. Er det ikke litt sunnere snack på en måte, men med smak? Oi! Jeg tror barbecue er ikke jeg så glad i. Å, det tror jeg er glad i. Jeg har vann i munnen, liksom. Har du det? Ja, jeg har bare filmet meg inn i munnen, men jeg skal få lov å slippe det. Oi, den var god. Ok, vi går til å spise de der opp. Jeg elsker barbecue, da. Det smaker potetgull. Det er veldig smaker. Den, sour cream. Yeah.
Jeg husker ikke hva vi snakket om. Nei, jeg bare spurte om du hadde det bra. Jo, ja. Det går bra. Nå går alt veldig bra. Men jo, så det var en lang helg, men veldig, veldig, veldig gøy. Det, ja. Dritt bra. Ja, ikke sant? Nå merker du det. Nå tar jeg det som... Ja, det var ikke noe fint. Snuppa har fått seg dose 2. Skal vi avslutte med en liten sånn what I got at the store? Ok. Der! Har vi handlekurven min. Og den, den og den og den blir frokosten min. Her er lunsjen min. Og så har jeg også kjøpt wrap for å lage sånn wrap med hummus, aioli, kylling, salat, mango, avokado, paprika, ja. Ding! Men nå først blir det frokost. Skålen ble jo alt for liten. Takk for at du så på, og snakker vi i neste.